President, i brev til komiteen 6. november 2020 uttaler jeg at jeg ønsker å sikre at personer med alvorlig øyesykdom får tilbud om rehabilitering, og vi har vurdert hvordan Stortinget sitt vedtak kan følges opp. I tildelingsbrevet for 2021 har Helsedirektoratet fått i oppdrag å utarbeide en faglig anbefaling av rehabiliteringstilbudet til personer med alvorlig øyesykdom. Stortinget har bevilget 1 million kroner til dette arbeidet i 2021. Helsedirektoratet fikk også i oppgave å foreslå tiltak for å sikre at oppfølging av synsforstyrrelser etter hjerneslag blir fulgt opp av sykehusene, i tråd med den nasjonale retningslinjen for hjerneslag. Arbeidet skal gjennomføres i samarbeid med brukerorganisasjoner og tjenester i relevante sektorer. Komiteen ber regjeringen, citat, sørge for en fast praksis i alle helseforetak, der alle pasienter med påvist synsnedsettelse blir henvist til nødvendig rehabilitering, citat, slutt. President, Helsedirektoratet har gjennomgått oppdrag om rehabilitering ved synsnedsettelse. De uttaler at en forutsetning for å kunne henvise til et rehabiliteringstilbud er å ha oversikt over pasientgruppene som skal ha synsrehabilitering, hvordan tilbudet organiseres, juridiske rammer og hvilke faglige aktører som kan bidra. Pasientenes og tjenestens oppfatning av hva som er god rehabiliteringstilbud er et viktig grunnlag for å utvikle rehabiliteringstjenester ved alvorlig øyesykdom generelt, og for oppfølging av slagrammede med synsforstyrrelser spesielt. Helsedirektoratet foreslår å tilnærme seg rehabiliteringstilbudet til synshemmede på en helhetlig måte, tilpasset den enkelte sitt behov, og jeg vil følge direktoratets vurderinger. Med denne fremgangsmåten vil direktoratet sikre sammenhengen mellom forslagene om å endre praksis i sykehusene for rehabilitering med alvorlig øyesykdom, ved også å definere og beskrive helsetjenestene som må være klare til å gi et rehabiliteringstilbud. Presidenten, dette vil også imøtekomme oppdrag gitt i 2018 om å utrede organisering av tilbud til hørselshemmede og synshemmede. Utredningen om hørsel er gjennomført. Jeg sa i behandlingen av representantforslaget om hørselsplan 11. februar at jeg ønsket at også synstap ble utredet når pandemisituasjonen tillater det. Helsedirektoratet foreslår å starte oppfølging av representantforslaget nå, og vil levere et kunnskapsgrunnlag, tiltak og plan for videre arbeid innen 1. desember 2021. President, Helsedirektoratet arbeider med en oversikt over dagens rehabiliteringstilbud til personer med alvorlig øyesykdom, der de vil ta for seg på hvilke områder i forløpet det er viktigst at tiltak settes inn for å utnytte ressursene og øke kvaliteten. Dette vil være starten på en helhetlig tilnærming og utvikling av rehabiliteringstjenester for personer med alvorlig øyesykdom, president. Da åpnes det opp for et replikkordskifte. Og første replikant er Kjersti Toppe. Toppe. I brev til komiteen til den nasjonale retningslinjen for behandling og rehabilitering av hjerneslag, og at Helsedirektoratet skal få i oppdrag å sikre at denne anbefalingen blir fulgt i alle helseforetak. Ettersom jeg husker, så har denne anbefalingen nylig vært til vurdering, og på akkurat dette punktet så er ikke det blitt styrket. Det har vært en anbefaling i mange år på at en bør undersøke synsfunksjon ved hjerneslag og ikke skal. Så spørsmålet mitt til statsråden er hvordan han og departementet tror at det kan bli en endring på dette her når ordlyden i anbefalingen er akkurat den samme som har vært i mange år. Statsråd Høie. President, derfor har jeg gitt Helsedirektoratet i oppdrag å foreslå tiltak for å sikre at oppfølgingen av synsforstyrrelse etter hjerneslag blir fulgt opp i sykehusene i tråd med den nasjonale retningslinjen for hjerneslag. Og dette arbeidet skal gjennomføres i samarbeid med brukerorganisasjoner og tjenestene i relevante sektorer. Så da er jeg med at direktoratet kommer nettopp med forslag til tiltak for å sikre at dette følges opp i tråd med retningslinjen. Toppe. Takk, president. Mitt spørsmål går jo på at retningslinjene kan synes for svake
siden de ikke blir følt opp ute i tjenestene. Det som etter mitt syn burde vært vurdert, det er jo å stramme opp retningslinjene, slik at de ikke var så vanskelig å forstå ute i tjenestene, eller at de kan tolkes på ulike måter. En annen måte å gjøre det på, det er å lage et rundskriv som utdyper hvordan en skal kunne vurdere det som står i disse retningslinjene. Jeg vet ikke hva som ellers er tenkt på når statsråden sier tiltak, for det er jo tross alt slik at det er en nasjonal faglig retningslinje som en skal forholde seg til, og når den er såpass utydelig på hva som skal være praksisen, så forstår jeg ikke helt hva slags tiltak som skal settes inn, om statsråden kan utdype hva slags tiltak en egentlig da viser til skal kunne skje noe fremover. Statsråd Høie. President, hadde statsråden eller jeg visst hvilke tiltak, så hadde jeg ikke bedt direktoratet om å komme med forslag på tiltak. Det er derfor jeg har bedt om disse tiltakene. Jeg ser frem til å få forslag om det, og direktoratet vil jo da være også i dialog med brukerorganisasjonen og tjenesten, og hvis de der får tilbakemelding om at direktoratet sin egen faglig retningslinje, som er noen av utfordringene, så vil det kunne være et av tiltakene som direktoratet veldig enkelt kan følge opp, for det er direktoratet som fastsetter retningslinjene selv. Toppe. Ja, det var mitt tredje spørsmål, om det er om en vil vurdere og endre og forsterke de nasjonale faglige retningslinjene. Da har jo for så vidt statsråden svar på det allerede. Så takk for det. Ja, det er da viktig at det er direktoratet som fastsetter faglige retningslinjer, og ikke statsråden eller departementet.